Han tar med Volda-keeper 32-26 varte faktisk. Jeg skal gå rett til saken. Dere slo Follo, er klar for en kamp nummer tre. Hvordan er denne kampen her for det, synes du? Nei, jeg tror vi retter veldig bra det som vi gjorde feil på forrige kamp da. Og det er fortsatt masse å rette på, så det blir kanskje enda bedre på søndag. Ja, dette var så tett på prikkfritt som vi har vært i år, tror jeg faktisk. Ja. Så får vi jo målvaktspill på helt øverste hylle, men først og fremst så er vi veldig, veldig gode i alle spillets faser. Vi kontrer, vi vinner den kampen klart, vi vinner forsvarskampen og vi vinner målvaktskampen. Så nei, det var veldig, veldig, veldig stolt av jentene i dag, altså, for hvordan de har mentalt forberedt seg og gått inn i den kampen her. Så sånne dager er det moro å være trener. For å svitte, jeg vet, og finne med så leder dere egentlig hele kampen. Ja, det tror jeg faktisk vi gjør i dag. Så, nei, jeg er veldig stolt. Jeg synes vi har forberedt oss godt. Thomas har gjort en kjempefin jobb med forsvarsspillet nå gjennom tre uker. Vi har hatt hjelp av Ørsta herrelag for å få det tempo og trøkket som vi har ønsket oss. Så jeg er bare veldig, veldig lei meg på Emilia sin vegne. Jeg er redd for at det kanskje er litt stygt. Så, og det preger jo mange av spillere våre som har vært gjennom det før. Så vi får en jobb å gjøre nå med å mentalt forberede oss på. Det så ikke bra ut. Jeg har ikke snakket med henne, så jeg vet hva det er nå, men håper det går bra. Dere er sånn ca. 6-5-4 mål foran i andre omgang. Dere stakk jo av til slutt. Var dere litt nervøse for å miste det? Litt, men en 4-målsledelse er ganske mye, så hvis det blir 3, så er det fortsatt ingen stress. Og vi tok det rolig og klarte fortsatt å score, selv om de skår til noen kjappe mål også. Så ja, tror vi hadde nok selvtillit for å beholde roen. Ja. Nå er det kamp borte, og den tapte dere sist. Ja. Dere kan ikke fare dit ned og tape 2 omganger. Ja, altså vi vet nå hvordan det er å gå dit og kjøre dit og forberede oss der, så jeg tror det kommer til å bli bedre denne gangen. Det kan dere ta. Ja, det er absolutt. Absolutt. Så vi må bare være, vi må få dem klare mentalt og fysisk. Så først og fremst fysisk, for det er klart det har vært tøffe tak nå. Så, men jeg håper det at vi skal få til det. Hvordan synes dere at dere tar dere av Follo sitt angrep? Vi er kjappe da, så vi må skjerpe oss litt i returløp. Fordi det er der de skårer mål, og ellers står vi bra. Jeg er først og fremst fornøyd med det kollektivet i dag, altså hvordan vi står opp og fighter og tar dueller begge ender av banen. Det synes jeg. Helga gjør en kjempejobb i strekk, altså får masse juling og skaper mye mulighet for oss. Så er kaptein står jo frem i dag, og så har vi, det er ikke så mange venstrevinger som er bedre i Norge altså, enn hun vi har nå, for hun er faen meg god. Det er ikke pent å banne på kamera, men hun er fryktelig god altså. Hun gjør jo nesten ikke feil. Så det er første gang jeg har sett at en kantspiller henger opp 2 forsvarsspillere, for de er så obs på at hun ikke skal få mulighet. Så jeg er veldig, veldig glad. Veldig stolt av jentene og hva de har fått til. Gratulerer og lykke til i den aller siste viktige kampen. Takk for det.